God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com. I dag skal jeg anmelde plate jeg presenterte forsvingende uke 37 nå i 2023, nemlig den nye plata til svenske Titanics. De har kommet ut med et nytt album i disse dager, og den plata består til 11 spor. Det er, Titanics er et band som er tatt litt mer sånn moderne gren til danseband, som er litt sånn rocka og poppa i formen, men på denne platta her så får vi som et par litt mer sånn tradisjonelle sider til seg også. Og for min del så er det litt sånn varierende kvalitet fra låt til låt. Noen låter er veldig bra, andre låter er litt sånn tammat, og noen blir litt sånn borti mengden på en måte, og litt kjedelig, og noen blir litt slitsomme nærmest, så det er litt sånn varierende fra den ene låten til den andre på denne platen når det gjelder hva jeg synes om den. Jeg kan jo si at vokalisten, kvinnelige vokalisten i Titanics, da, som synger de fleste låter, hun heter Maria Rolf, og hun er veldig flink til å synge. Jeg har støtt likt av Maria Rolf, hun har hatt en god stemme i mange år. Jeg har ført et Titanics helt siden 90-tallet. Det var en gang på 90-tallet, kjøpte meg den første plata av Titanics. Maria Rolf, hun har støtt hatt en stjerne i margen hatt meg, det var sånn stemmemessig, og synes jeg er litt sånn tøff og røff dame, som er litt sånn fin og god å høre på. Fin og god å se på også for den del, men det har ikke noe med den saken å gjøre. Og Maria Rolf, hun har syng vel på den, all brorparten til låta, men det er noen, det er en mannlig vokalist som synger noen låter også, så jeg er ikke sikker på mange til låta på plata hun synger. Men i hvert fall halvparten er det hun er med på, og jeg kan nevne noen tre låter som løfter plata litt opp da, for min del. Det er først en veldig fin og fresk versjon til låt Inntil en skugga faller her ifra Louis Hansson. Den synes jeg gjør på en veldig fin måte. Det har han rocka skikkelig til, og det har han vært veldig vellykka med. Så låt Inntil en skugga faller her, det er kanskje den store favoritten. Og så er det en litt mer tradisjonell låt på plata, som er en hyllest til en Torleif Thorstensson som gikk bort under koronaen. Nemlig en sang som heter Torleif Saksofoner. Det er den eneste tradisjonelle låten jeg noen har hørt meg til at den ekstruer. Og den synes jeg dum og Maria Rolf gjør veldig fint, med saksound og om det er ekte saksofoner, om det er sånn synt saksofoner, det vet jeg ikke, men det er i hvert fall en fin låt, som er litt annerledes enn det du vanligvis hører fra Titanics da. Og det tredje høydepunktet, det er en ganske fin allsangmedley, som er på vers og fire minutt, som inneholder en rekke slager fra Sverige, til og med et par kristne sanger finner vi på den. Perleporten og Ovan, der har han til og med bakt inn i den allsangmedleyen. Den synes jeg er et høydepunkt på plata, så de tre låt Inntil en skugga faller her, Torleif Saksofoner og allsangsmedleyen, det er de som er med løfterplata. Men så er de andre låta, der er det litt mer sånn varierende for min del. Det er noen låter som er litt kjedelig å høre på, noen blir litt borte i mengden som jeg sa, så derfor er det litt ujevn kvalitet av låtmessig på plata. Det er det som trekker ned litt, at det er flere låter som blir litt kjedelige for min del, men så er det de som løfter plata i tillegg da, så terningmessig så har det vippet veldig mellom 4 og 5 for meg. Men jeg har valgt å kompromisse litt, som heter i Sverige, og jeg lander på en 4+, en sterk 4 altså på terningen for Titanics litt nye album. Og nå har jeg selvsagt glemt å sjekke hva plata het. Det var dumt gjort av meg, men søk opp Titanics med X til slutt på Spotify, så får du sannsynligvis opp det nyeste albumet øverst. Titanics med X, altså Titanics. T-I-T-A-N-I-X. Da kan du høre på den på Spotify, men ligger på flere digitale plattformer også, hvis du bruker noe annet enn Spotify. Om denne plata finnes på CD, det er jeg veldig usikker på, så jeg tør jeg hverken si fra til eller fra på. Men jeg synes du bør sjekke ut, du som har tilgang på Spotify og sånn, sjekke ut og høre gjennom meg. For det er en plate som er fresk i formen, forhåpentlig, og litt sånn moderne, litt sånn rocka. Noen låter litt sånn popduftende, og det er dansbart. Absolutt dansbart, det er det ingen tvil om. Så 4+, på terningen, det er kanskje litt sånn beskjeden til meg, men jeg velger å gi 4+, til nye plata, til Titanics. Og da har jeg vel sagt det jeg trenger å si om den plata, så da avrunder jeg videoanmeldelsen her. 4+, altså. Følg med på forsvingende.com. Her kommer det flere videoanmeldelser etter hvert. Ha det godt så lenge, og takk for at dere så på.